är vi här på fantastiska stadion UKI Arena. UKI Arena, matchhallen på blåna banan här. Vi har de sista ukarna testat var vår Garmin-klocka. Jag har Garmin Fenix. Jag har Garmin Fenix 6S Pro. Du har Garmin Fenix 6 Pro. Det är relativt dyre och ganska avancerade träningsklockor. Inte nödvändigtvis klocka för den som har lust att tälla antal skritt man tar i löpet av en dag. Den man självklart gör det också. Den har alla tänkliga funktioner i sån typ av klocka borde ha. Det är höjdmåler, GPS tracking, tracking av de allra flesta aktiviteter, sömnanalys. Du kan strömma musik från den, betala med klocka om du har Garmin Pay. Du får upp varsla från mobilen, alltså meldinger och så vidare och så vidare. Och kanske det som har varit mest överraskande med klockan är att den har extremt lång batteritid. Nu står det 9 dagar på min och det står 13 dagar på din. Den måler puls på handleddet, så nu ska jag och Morten utfordra varandra. Vi får 10 minuter var på att få upp pulsen. Du vet inte vad jag har planlagt, jag vet inte vad du har planlagt, men du har en ball. Så jag ska säga att sparka fotboll, det är kämpegrej, för det vet du vad jag har på. Ska jag då, du begynner? Ska vi tromsa? Okej. Okay. Yeah! Jag vinner aldrig vant. Då vill jag begynna. Greit. Det vi ska göra är 10 övelser på 10 minuter. Okay. Så detta är ju min arena, kroppsvärt övelser, många repetitioner. Det är bara det. Jag ska väl börja med. Squats! Yeah! Ja, starta klockan. Ned med rumpa. Slutt å korrigere meg. Ned med rumpa. Ned. Georgine! Det er ikke det der egner seg ikke. Hvor står den der? Jeg kan gjøre det. Ja. Yes, da er det min tur. Ja. Vi skal kjøre litt samme som du gjør det. Vi kjører 10 øvelser med løpsdriller. Vi vet ikke ut hver drill. Set as favorite, yes. Run. En fot imellom hver. Opp til kjæla. Gjennom, tilbake, opp til kjæla. Gjennom, tilbake. Så to til nede hver. Ok. Beger vi oss over i kjæleverden. Det er sikkert at vi skal gjøre det vann. Vi kan kjøre sånn der. Sånn der. Og så andre foten. Der. Venstre. Hæ? Sånn? Altså, du hopper litt. Hvorfor er det sånn? Jeg følte å danse til det. Ja, greit. Statistikkene våre fra disse to øktene. Ja. Kan jeg tippe litt? Jeg ser for meg at vi er relativt jevne på den første delen av økta. Mye økt. Ja. Og så ser jeg for meg at det blir flaue statistikker for min del.
på den siste delen her. Ja, men det er kanskje for å være så dårlig at du ikke fikk opp pulsen så mye. Ja. Ok, da må vi finne statistikker her. Vi jobber i 10 minutter begge to. Det sier seg selv. Jeg har en gjennomsnitt på puls på 147, og du har på 134. Utenom det er vi ganske jevne. Vi er det faktisk. Mm. Du sjekker løpstrillene. Jeg er litt interessert i å vite hva som står på din makshastighet. 17. 17? Ja, da beveger jeg meg ganske mye tregere enn det. Mm. Hva er det du da? 10,5. Men det er i hvert fall sinnssykt mange statistikker, så man kan se på frekvensforløping, gjennomsnittspuls, maksimalt puls, gjennomsnitt hastighet. Så man får et utfyllende bilde av det man ikke gjør, i hvert fall. Ja, det var mye. Jeg synes det var litt deprimerende i den siste biten her. Jeg fikk ikke mestringsfølelse av opplegget ditt. Det var litt dumt da. Ja.